Ja. Ganske følsom på gassen, merker jeg. Ja. Jeg legger meg ut her. Ja. Så ut. Ja. Morsom bane når du får kjørt den litt. Ja, absolutt, altså. Han på... Du kan legge deg inn, da. Ja. Kjølingsrunde, kanskje. Du har lagt meg helt inn til venstre. Ja, ja. Ja. Og brems over. Ja. Yep. Gas.